Jeg har kjøpt mye biler og solgt mye biler, så jeg har lyst til å gi dere noen tips for når dere skal kjøpe ny bil, for å få best mulig pris. Jeg har aldri betalt fullpris for noen av bilene jeg har kjøpt noen gang, og det første tipset jeg vil gi da, er ikke bli så excited når du ser bilen. Ikke vis selgeren at han vet at du har lyst på den. Ta det helt med ro. Ikke se veldig negativ ut eller noe sånt, men ikke vis noe særlig entusiasme over den. Vis at ja, det er en bil du har sett på, men ikke noe særlig mer enn det. Så da tips nummer 1, ikke vis så stor entusiasme. For da gir du selgeren litt mer knagger og får deg til å kjøpe bilen til prisen han har satt. Tips nummer 2, egentlig et veldig lurt tips som jeg lærte av faren min. Ta og finn noen biler som er lignende, og det han gjorde da var å faktisk skrive ut annonsen på printeren. Finn samme bil som ligger i samme prissjiktet, og gjerne finn en som har kjørt litt lenger. Så når du da prater med selgeren, så sier du, denne bilen er jo litt billigere. Jeg ser at den her ligger jo litt høyere. Og så sier han, ja, men det er jo fordi den har kjørt litt lenger. Og da koster den også litt mindre enn den her. Og da viser du den andre bilen, som kanskje har gått mindre, men også er litt billigere, men den hadde kanskje det utstyret du ikke hadde lyst på, eller noen sånne ting. Så at du viser selgeren at, jeg har sett på flere. Du er ikke mitt eneste alternativ. Nummer 3, vis at du kan noe om bil, selv om du ikke kan det. Det første det lure trikset jeg gjør er at jeg ofte sjekker bremsene, skivene og klossene først. Se nøye på dem, se om det er mye brukt, se hvor mye kloss det er igjen. Hvis du ser at den har litt lite på kloss, så kan du begynne å punktere det. Punkter alt du ser er feil med bilen. Alle små riper, bulker, rust, alt sammen. Få det fram, få det negative at denne bilen her er ikke verdt så mye som du sier. La selgeren få et, hva skal jeg si, dårligere synspunkt til sin bil da, at den er litt dårligere stand enn det han kanskje tror, at du virker litt sånn negativ, ikke sånn, ikke vær frekk eller stygg eller noe, men punkter feilene på bilen. Og etter du har fått gjort opp en mening, alltid prøvekjør bilen, det er veldig lurt. Sjekk alt, aircondition og sånne ting, varmeapparat, sjekk også mønsterdybden og ekstrautstyr, at den har det står i annonsen. Etterpå det så sier du til selgeren, hva er din siste pris? Og da ofte går de gjerne ned, ja, det spørs jo hvor dyr bil da, men rundt 5000 er ganske ofte. Og hvis du egentlig er veldig fornøyd med det, så kan du si, går du ned 5000 til, så tar jeg. Og så tar du fram hånda di. Og da er de alltid veldig fristet å ta. Jeg prøvde av for eksempel 15000 ned på i3-en. Og jeg fikk ned 10000 med å si det første, og jeg fikk ned 5000 ekstra med å si det andre. Hvis han sier en pris du ikke er så fornøyd med, du tenkte at det var litt mer med bilen, jeg skulle gjerne hatt den enda billigere, da kommer du med et forslag som er betraktelig lavere enn egentlig det du kan betale. Ikke noe sånn super skambud selvfølgelig, men noe du er bekvem med å betale, som er litt lavere. Og da sier du han selvfølgelig høyere, og så prøver dere å møtes på midten. Selvfølgelig så er jo ikke alltid det her går. Og gjerne med oss forhandlere, så kan du da si, ok, da tror jeg vil se litt videre. Og i to av gangene dette har skjedd med meg, så har de ringt meg dagen etter, for å si at jeg får den til den prisen. Jeg har også vært med venner, familie og kjæreste på å kjøpe bil, og jeg pruta for dem. Så vær selvsikker i når du prater, så er veldig mye gjort. Så dette var fra kjøperen sitt perspektiv. Neste gang så tar jeg fra selgeren. Takk.